Hallo alle sammen, Målboksen her, jeg er sammen med Potete og Martha, og i dag skal vi spille litt Wii Music! Sjuke Martha! Nå skal vi lage skikkelig bra musikk, folkens. Jeg føler at jeg må ta en litt... Men er det poengsystem, eller er det bare... Nei, jeg husker ikke helt. Og Martha, det er deg! Hvor er meg? Du har svart hår. For husk at dette var 10 år siden, liksom. Er det det der? Ja! Er det meg? Ja! Ja, men husk at du hadde svart hår for 10 år siden. Og så ligner han tydeligvis sånn der skikkelig sånn horet sånn der sminke over øya. Jo, bare hyggelig. Hvorfor har du så tann? Jeg vet ikke. Jeg var skikkelig tann på den tiden. Ok, ok. Da skal vi spille sang. Og vi velger en sang hver. I like it. Nei, ikke Wii Sports. Har du... Du. Nei, det var ikke det svaret, Martha. Det er liksom teit, for mikrofonen er liksom rett i foran min stang, så den er liksom... Eller... Min Wii Remote. Hva er lettest? Jeg vet ikke. Jeg er katt, ja. Ok, Martha er katt. Du skal synge. Nå skal jeg gjøre bare sånn. Ja! Ok, nå skal vi spille sammen, alle sammen, og det er ikke lov til å se på notene. Så vi må huske sangen. Hvorfor styrer du så fælt? Fordi at jeg blir satt ut av denne... Ja, hva da? Har vi begynt? Ja, så høy lyd. Hvorfor er den så høy? Har vi begynt? Ja! Hvorfor er den så høy? Den der... Er det bare min? Min er veldig høy. Min er drithøy. Jeg hører musikken en gang. Vent litt igjen. Dette er en veldig interessant video. Vi bare sitter her litt og trykker på sanger. Trykker på knapper. Hva skjer vi trykker på den? Ok. Ja, da får du opp jukselapper. Det... Kanskje vi må ha jukselapper etterpå, for dette er bare teit, egentlig. Ja, vi er ikke helt... Vi er ikke helt liksom der vi var en gang. Vi var skikkelig proffe. Vi var dritflinke. For det var helt sånn tonedøv. Så jævla fin den her på sangen ble. Og så fin å se på en sånn. Der. Det var fantastisk fint, synes jeg, altså, folkens. Ja, på slutten der så ble det ganske bra. Ok. Men da, nå skal vi se på den. Nå, jeg visste ikke at du startet. Nei. Jeg gjorde det sånn hele tiden, ja. Ja, jeg står. Ja. Jeg tror jeg fant ut at du var med der. Ja. Jeg kan ikke spille lenger, jeg bare snurrer rundt. Og du lagde ikke mer sang? Nei. Ja, derfor blir det så mye bedre. Da. Ja. Ok, men nå tror jeg vi faktisk må ta og faktisk ha den jukselappen der, altså. Jeg tror jeg er nødt til det. Nei, så klart ikke. Hva er det du gjør, Celine? Det kommer sånn ekstra, jeg hører ikke noe. Hvorfor står det A der? Jeg skjønner ikke hva A betyr. Du skal trykke på A. Ja, men da skjer ingenting. Du må holde av inn mens du gjør det du skal. Ja, det kan han, ja. Det førte bare en dritfin sang med dere, jeg folkens. Jeg gjorde det veldig bra, ja. Ja, men så bra. Egentlig ikke. Ja, du gjorde ikke det, da. Jeg gjorde det faktisk bedre enn sist, da. Ja, du gjorde det. Ok. Vi får høre hvordan det ble, da. Lyden er så lav, fordi det er min overdøv for alt part. Den neste solen ditt er ikke så høyt. Nei. Du hører at det ikke er så ille. Du skulle bare stjerne spotlighten, men du, så du valgte det høyeste instrumentet. Men jeg hører ikke noe, er det noe crossing her? Nei. Du holder på med en freestyle, ikke? Nei, men det stod A, så stod det masse, så trykte jeg bare... Du bare hele tiden. Ja, men jeg hadde det. Rapper. Så du rapper? Ja, selvfølgelig. Dette blir bra. Du klarer å spille fiolin, Martha. Nei. Ok, bra. Chup. Not like that. Continue. Minus. Ja. Du skal måle beina da, for å... Ja. Du skal ha litt delay her. Jeg får vondt i skuldrene. Hvorfor det? Fordi jeg gjør så hardt. Au! Det knapp skikkelig i handen, eller i armen min. Jeg hører på det. Jeg klarer ikke mer! Å,
Og det ble kjempebra, folkens! Det tror jeg. Bra avslutning! Å, den gleder jeg meg til å se på. Da det samme note hele tiden. Nei. Ok. Det tok litt tid før jeg fant ut. Ok. Jeg hører selv det her, da, faktisk. Jeg tror det den beste hittil. Musiker. Nei, kanskje ikke det. Bare vent og se. Skal vise deg, jeg måtte. Ok, folkens, så det var V Music. Wow. Kommer dere ikke til å spille det igjen? Jo. Ok, da visste vi. I fritiden. I fritiden, ja. Takk for at du så på, så ses vi senere. Ha det bra.